Min. Bare trene på frem til OL, for da vil vi se deg på skjermen. Sånn? Tusen takk. Ja, passe god. Applaus! Ja, applaus! Veldig bra! Vi tar bilder, men det er... Verksomhet i dag. Og det er noe som jeg kalt for hverens legende. Og vi er veldig glad i historie, som du har skjønt. For vi har museum hjemme, og vi elsker å trekke frem historien og fantastiske ting som har skjedd før. Og det er vi et levende bevis på at det elsker vi. Og det kombinerer både historie og det som skjer i dag, og tar det med videre. Så årets legende, det er Tore Li. Ja, oi! Fantastisk. Gjør, men da du er så utrolig spret og bruker tiden din og alt for turnsporten. Så der, du får ikke noe personlig stipend. Du får en diplom og en blomst av oss. Tusen takk. Tusen takk for alt du har gjort for jord. Ta med ting og alt. Ja, veldig bra.